Hvem er lagets verste motspiller på trening? Ja, det må nok være Thomas Delan, alle folk. Arm og bein går alle veier. Han har ikke kontroll på kroppen sin, rett og slett. Og plutselig så får du en albu midt i nesegrevet. Hvem er det som smisker mest på laget? Må være Anders Kvinen, tror jeg. Han kommer gjerne en halvtime før trening, bare for å komme tidlig og vise seg fram litt for Morten og Lilla. Trene litt ekstra etter trening når trenerteamet sitter og ser på. Hvem er lagets mest jordnære person? Det må nok være den godeste Ole Magnus Raposeid, tror jeg. Han er veldig jordnær og han sier ikke så mye. Det er nok så stille type. Hvem er lagets beste i FIFA? Hvem er det? Vi har vel en selvutnevnt en i Martin Ramsland, men jeg kan aldri huske å ha tatt om han før, så det får bli et åpent spørsmål, egentlig. Hvem er lagets kriger? Lagets kriger? Andrew Omland, tror jeg. Så lenge han får noe mat, så tror jeg han løper på alt han vil. Hvem har imponert deg mest i treningskampene så langt? Mange av de unge spillere har imponert veldig mye, synes jeg. De tatt veldig steg fra i fjor, men vi får kanskje si gangmann, Inge Nilsen. Han imponerer veldig, at han holder koken fortsatt, og at det fortsatt er noe i den kroppen der. Har du noen lidenskap utenom fotball? Ja, jeg er glad i å fiske. Det liker jeg veldig godt. Slapp av litt og jakte etter alle linkikker når man får noe. Hva er ditt mål for sesongen? Sånn helt primært så er det å bli skadefri. Jeg har vært skadet nå siden juni, så jeg begynner å bli lei av det. Så det blir jo etter det å bli skadefri, så blir det jo å komme seg inn i første elveren igjen og bidra. Hva slags yrke kunne du tenkt deg utenom fotballspiller? Da kunne du gjerne Arne Hjeltnes og kunne gjort comeback med gutta på tur, så kan du bli med i verden rundt og fiske og kose meg. Du får noen 10 sekunder rådighet. Hva vil du si til folket? Nei, da vil jeg egentlig bare oppfordre folk rundt omkring i MF-miljøet til å støtte kunstgressprosjektet. Det er en ny bane, det er noe absolutt noe vi trenger.